Godt spørsmål. Det er riktig. Eiendomsfondet startet vi 16. mai i fjor. Og i og med at vi da har én norsk og 11 svenske aksjer, og i Sverige så er jo 17. mai bare en dato, så slapp jeg unna litt sånn barnetog og sånn den dagen, da. Det vil si, jeg jobba halve dagen, og så smøg jeg meg hjem til puddingen og familien etterpå. Så det var jo Det ble bra, men jeg er liksom ikke så Hva skal jeg si? Jeg er egentlig ikke så opptatt av hva dagen heter eller hvor mye klokka er. Og sånne ting. Jeg må gjøre den jobben jeg må. Noen ganger så våkner jeg på natta og jobber da. Jeg er nesten alltid stå opp veldig tidlig, 5-6, og så jobber jeg noen timer. Og så liker jeg å trene litt på formiddagen og tusle med en tur i skogen og høre på en podcast. Og sånn. Og så kan jeg godt logge helt ut og være helt offline i flere timer og lese en bok eller samboeren min jobber hjemmefra, så jeg er med sammen med henne og familien og sånn. Og så kan jeg sette meg på kvelden og pusle litt. Og du må liksom gjøre det du skal. Og så er jeg fantastisk heldig som får lov å jobbe med noe jeg liker innmari godt, da. Jeg går aldri på en måte gruer meg til mandag fordi jeg skal på jobb igjen, liksom. For jeg syns bare det er supergøy. Så det er egentlig om å gjøre å jobbe litt mindre. Og jeg tror jeg er ganske bevisst på å jobbe smart, da. Hvordan, hvis vi snakker om det å jobbe smart, for det er jo det vi alle ønsker, hva er de viktigste rutinene? Er det den der fleksibiliteten du beskriver nå, eller har du eksperimentert med å stå opp midt på natta, eller logge av i 5 timer? Hvordan ser de rutinene ut, og hvordan har den reisen vært? For det er jo ikke noe som, du har jo ikke en struktur, og så sier du, voilà, der var den. Det er noe du hele tiden kanskje tuner. Ja, når jeg prøver å definere, liksom, at jeg, når jeg er i modus til å jobbe og gjøre ting og taste tall og regne og styre, så gjør jeg det. For eksempel, jeg har ikke noe sånn symbol på skjermen som viser at jeg får en e-mail, da. Fordi det må jeg bare, alle e-mailene sånn sjekker jeg senere når jeg på en måte kan sette av tid til det, da. Jeg har jo ingen, får ingen kommet med alle analyselister til alle meglere, så jeg har ingen som ringer meg med om sånne ting, fordi det er sagt at det er ikke sånn jeg jobber, da. Men så kan det godt hende noen ganger så kan jeg ringe ut for å spørre om noe råd og høre om ting. Og ulike sammenhenger er veldig opptatt av å, og det kanskje er feil, men å høre på webcaster med selskapene, da, så tror jeg kanskje ikke nødvendigvis at det alltid er så veldig god anvendelse av tid. Jeg bare liker å gjøre det sånn at når noen spør meg hva et selskap holder på med, så kan jeg svare sånn der cirka, da. For ut fra min modell så trenger jeg vite hva selskapene driver med. Jeg må bare vite at de gjør det bra.